Du får ikke lov til å kjøre. Hva sier du? Jo, men du, hvis du kjører, så setter vi oss foran toget. Ikke kjør. Ikke lag en kritisk situasjon. Nå prøver de å stikke av, men denne fabrikken er stengt. Ja, nå har de stoppet toget, og det er bra. Sånn, der går bremsen på, alt sammen er sånn som det skal. Sånn, ja.